Hei, godtfolk. Jeg skal prøve å gjøre denne pratevideoen her litt kort, for jeg har litt grann dårlig strøm på batteriet mitt på mobil, så jeg skal prøve å være litt kjapp i vendinga her. Men det er en ting jeg satt og tenkte litt på i stad. Jeg var inne på nrk.no, kikka på koronanyheter, og der sto det at det var jo en 450.000 nordmenn som var smitta av korona hittil i pandemien. Det som sto, var at noen som var mest, og som flest smitta, den største andelen av smitta, da, det var i aldersgruppa 10-19 år. Det vil si barn og unge, ungdom, barn og ungdom. Og dette er noe jeg har tenkt mye på i pandemien. Mange er uenige med meg der, det vet jeg. Men jeg syns rett og slett at unga og ungdommen har hatt altfor frie tøyler i pandemien. Jeg vet det er grunner til det, men jeg syns likevel de har hatt altfor frie tøyler. Nå har skolene vært åpne. Det har vært sånne kohorter, som det heter. Sånne grupper med unger. Men jeg mener at disse kohortene de har hatt, og alt dette opplegget de har på skolen, det har vært altså hadde det vært voksne folk, så hadde aldri verden vært godtatt. Så jeg syns at unga, de har sluppet altfor billig unna denne pandemien. For selv om de er unger, så kan de bli dårlige. De kan bli smitta likevel som oss voksne. Og nå ser vi jo at unger og ungdom er de som har blitt mest smitta under pandemien. Og det sier seg sjøl at all den dullinga og dalinga vi har gjort på unga under denne epidemien, da, det har vi har gjort dem rett og slett en bjørnetjeneste. Vi har gjort både unga og oss sjøl en bjørnetjeneste med å dille og dalle og være så overbeskyttende mot unga. Vi har sydd puter opp under armene på dem, syns jeg. Jeg syns de burde hatt den samme retningslinja som voksne folk. De burde holde avstand. De burde ikke samle så mange sammen. Og skolen burde ideelt sett vært stengt store deler av pandemien, i hvert fall når smitten har vært på det verste. Så burde skolen vært stengt, rett og slett. Og unga, de burde òg brukt munnbind. Hatt munnbindpåbud. Og i hvert fall noen som er litt oppi fra 11-12-13 oppover, så burde de hatt munnbindpåbud. Og har det kanskje vært munnbindpåbud over 12 år, det er jeg usikker på. Men uansett, så jeg ser ikke noen grunn til at vi skal ha så veldig slappe retningslinjer overfor unga i forhold til det vi voksne folk skal ha. For det er en pandemi. Alle kan bli smittet, enten du er 5 eller 50 år. Og jeg syns rett og slett at denne dullinga og dalinga med unga har gjort at vi har fått en mye høyere smitte enn det vi hadde trengt å ha hvis vi hadde hatt like regler for alle. Klart, unger i en 4-5-6-7 års alderen som trenger tilsyn hele tida, greit at de har en plass å gå til, men når det kommer opp i en 11-12 år, jeg husker sjøl fra barndommen min, jeg var 11-12 år, da begynte jeg å være hjemme alene litt når foreldrene mine var på jobb, og det mener jeg unga klarer i dag òg. Så unger ifra sånn sist på barneskolen oppover, de burde fint kunne være hjemme. Og jeg syns faktisk skolen burde vært stengt mye mer enn de har vært under denne pandemien. Her er det mange som er uenige, det vet jeg. Noen folk som er unger sjøl, de er uenige med meg, men jeg har mine meninger. Og jeg er ganske bestemt på det, at hadde det ikke vært for at unge hadde hatt så frie tøyler, så hadde vi kanskje hatt en noe lavere smitte, og kanskje hadde gått ut litt mindre over samfunnet. Og folk har mista jobben sin, bedrifter har gått konkurs, men unge, de har sluppet billig unna, spør du meg. Så dette er min mening. Jeg syns at vi har vært for slepphendte, og jeg håper at, ja, jeg vet ikke hva jeg håper og tror, men nå håper jeg at kanskje det kan bli litt mer mindre smitte, da. Selvsagt håper jeg at det kan gå nedover nå. Og jeg håper vi kan se en ende på pandemien snart. Men hvis jeg ser tilbake på hele pandemien, så føler jeg at unge har sluppet for billig unna. Det er liksom essensen etter denne videoen her. Og jeg ser jo når tallene har kommet at de fleste smitta er mellom 10 og 19 år. Da tenker jeg på unger på sent på barneskolen, ungdomsskolen og videre utover, tidlig på videregående. Der har det vært for slappe retningslinjer, så det er min mening. Og så får dere mene om dere vil. Jeg har ingen unger sjøl, så jeg ser det fra et litt annet perspektiv enn dere som har unger. Og da har jeg sagt mitt. Nå fikk jeg det ut på video, så får vi se om jeg får noen skarpe reaksjoner tilbake. Men nå har jeg vært ærlig og sagt rett ut hva jeg mener, og det pleier jeg alltid å gjøre. Jeg får ofte pepper for meningene mine her på YouTube. Her har det vært veldig lite pepper i forhold til det har vært når jeg har skrevet ting skriftlig på Facebook. Da har jeg fått det rett i trynet for veldig mange. Her på YouTube har jeg sluppet litt billigere unna, så jeg får så mye slipp unna nå. Uansett, det var det jeg skulle si. Ha det godt. Vi prates ved en senere anledning.